Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger får de regn og sol om hverandre i dag. En lett blanding. Maksimumstemperaturen blir 19 grader. Det skal den være i morgen også, men da slipper den i hvert fall regnet. Så akkurat om det er sommerlig, det går det jo an å diskutere. Jeg bør jo helst ha det litt over 20 grader da, hvis det skal være sommerlige temperaturer. Men det er det bare i Spania, stort sett det er akkurat nå. Det er ikke for varmt der heller, det er nedre delen av 30-tallet i innlandet. Ha en riktig, riktig god mandag i Stavanger. Håper på at regnet gir seg. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlå fersen til! Mere sukkertøy og ikke mere lade. Sleng i deg gul.